Sønnesønnen av Karin Fossum, lest av Anne-Marit Jacobsen. Sola sank tidlig. De første skyggene krøp frem fra krokene, snikende, som flomvann. Hun lot dem fylle stua og tente ikke lys. Akkurat nå hadde hun ingenting fore, hun satt ganske stille i en stol med lukkede øyne. En sjelden gang åpnet hun dem, noen korte sekunder. Hun så at det ble mørkere, at klokka gikk, så lukket hun dem igjen. På veggen hadde hun et Kristusbilde, det hadde hengt der i uminnelige tider, og av og til kastet hun lange blikk mot ansiktet inne i rammen.